mine Ja, ja, kall det for det. De har gjort det før også. og Jeg bør jo bli litt kjent med noen av dere. Og det er rolig, vet du. Vi har litt kontakt på mail og SMS og Messenger og kommentarfelt på Facebook og Instagram, og det er gjetterolig. Og jeg må bare si takk så jettemye for at ni gir så gode tilbakemeldinger og er oppmuntrende til oss som holder på med dette. her. Det gjør at vi vil stå på videre, og vi vil tenke kreativt for hvordan vi kan utvikle oss, hvordan vi kan bli bedre. Jeg kan love, jeg har i dag gjort noen ting og arbeidet noen ting, som til sammen med noen andre Uh, som uh, uh, skal bli noen ting veldig spennende, tror jeg, framover uh, her på vår digitale vær. Uh, so, men det, det kommer mer om det litt framover her. Det er en del mer jobb med det uh, før vi er rede til det. Men uh, det, vi, vi ligger inte på atsida. Vi forsøker å jobbe så mye vi kan og få til det vi holder på med. Og, du ser jeg sitter på kontoret i dag, og det har jeg gjort ganske lenge, faktisk. Jeg uh, jeg sitter og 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 ser på klokka bort på veggen der og forsøker å tenke nær, ja, hvor mange timer jeg har vært her men det ja, det det spiller ingen rolig. Jeg ikke masse om nå er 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 spennende spennende uh, vil vil gjerne gjerne at at du er med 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 ber vi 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 jobber med et uh, spesielt prosjekt uh, hoppet som som uh, tykker er spennende. Og vi vil gjerne være med og bygge oppning, opp noen ting som kan gjøre at, uh, mennesker og da i alle, old, alle aldre, Men kanskje inn imot, tenker vi riktig oss inn også imot barn og unge. Som opplever i denne pandemitiden, men også innan det, en uro og usikkerhet. Det fins to sider av dette. Det ene er at det er stendig flere barn og unge som opplever Problemer i hemmet knytta til alkohol og droger. Og det vet vi både Ja, i alle nordiske lender så har det vært en eksplosiv økning av barn og unge som opplever psykisk uhelse og uh, ulike ja, Resultater eller konsekvenser av det pga. pandemien, men også Eller ikke pga. pandemien, men som et resultat av pandemien. En av bieffektene, kan vi vel trygt si. Det gjør at vi må møte hverandre på noe vis, og det jobber vi med. Hvordan kan vi møte barn og unge i dag som sliter med psykisk godhelse? Vi skal ikke være psykologer, vi skal ikke være terapeuter. Men vi ønsker å bidra til en bedre hverdag for barn og unge. I tillegg så vet vi at det er et veksende eh, drogmiljø i Bengtsfors, eh, og ikke bare i der, men det er rundt omkring blant barn og unge. Eh, vi har prata med mange unge, ungdommer, eh, som kan berette alle sammen, tror jeg, og kommer inn til noen som sier at de ikke vet hvor og av hvem de kan få droger her i Bengtsfors. Det er skremmende. Det er en så skremmende utvikling at jeg som pastor, og som kristen, ikke kan la det gå ubevoktet hen. Der, her har vi et viktig arbeid å gjøre. Og min store utfordring i dette her er at det er ikke er enkelt å gjøre dette. Vi behøver hjelp, og vi behøver profesjonalitet i det. Og vi behøver mest av alt økonomi til å utføre og gjøre det vi ønsker. Så når jeg sitter og jobber på kontoret i dag, så er det altså for å skrive ansøknad om å få midler til, økonomiske midler, til dette arbeidet. Og du som ber, var med å be, for jeg tror det altså jeg tror, jeg er For jeg kjenner det virkelig i samfunnet vårt at dette er noe viktig som vi som kirker kan være med og bidra til til. til Og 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 da er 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 det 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 fantastisk å å ha hoppe, som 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 altså her Her i i står vi vi sammen med med Pingst og og flere flere og, og vil gjøre gjøre en forandring menneskers liv. får får lov til å oppleve og være med og gjøre mye. Og gjennom Celebrate Recovery, jeg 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 også har om, om nå inn et lite innlegg om det igjen, vet du. Det er noen ting som jeg for, og jeg at flere dere vil være med på dette her, men gjennom Celebrate Decovery, som er et um, verktøy som Gud har gitt oss, som Bibelen taler om. Ja, det står ikke, om, står ikke Celebrate Decovery i Bibelen, ja, vet jo det. Men, men enda så er disse bibeliske prinsippene som ligger til grunn for dette. Dette arbeidet De er så klare og så tydelige og så gode at det er bare fantastisk å få være med og bidra slik at mennesker skal oppleve en livsforvandling i sitt liv. Og gjøre livsforvandlende valg, uansett hva du er i livet. Uansett hva du sliter med, hva du strever med. Om det er stort eller lite eller Ja, alle veier. Det handler om å søke Gud. Det handler om å få hjelp av den Gud som sier at 'Jeg vil hjelpe deg'. 'Kom til meg, så skal jeg gi deg hvile'. Jeg skal gi deg hjelp, jeg skal gi deg trøst. Jeg skal gi deg håp. Jeg skal gi deg framtidsutsikter! Ja, jeg vil gi deg nytt liv. Er det ikke fantastisk? Dette kan vi få lov til å være med på. Jeg har prata om dette her før, som sagt, og vi har allerede tre smågrupper i gang. altså Innenfor det, godt innenfor det som er eh, rekommandert, og eller, det er vel lag som sier det nå, eh, hvor mange vi kan være. I våre grupper. Og, og det er fantastisk. Vi har utbilda og fortsetter å utbilde ledere til å lede disse gruppene. Tre grupper er i gang, en fjerde gruppe er på trappene til å komme i gang. Eh, vi har gjettemyke på plass. Eh, og vi, vi har litt forberedelsesarbeid som gjelder det rent tekniske eh, undervisningsbit, i denne gruppa, men, eller Ikke bare denne gruppa, men for flere grupper. og Når vi har det på plass, så har vi gjort et stort og viktig jobb. som gjør at vi kan bare bygge ut så mange mange grupper som helst, hvor mange som helst, helst. hvor Det kan være her, det kan være andre kanter av landet og verden. altså, Det spiller ingen rolle. for Vi kan møtes der hvor vi er. Og vi kan få oppleve et helende, et livsforvandlende, helende ja, det er fantastisk. Återhenting for oss normalstøla. Ja, det er fantastisk. Det er det vi skal få lov til å varme med om. Ja, Dette her blir mye herlige tanker, og dette er noe av det som jeg sitter og jobber med denne lørdagsettermiddagen. Og blir nok en stund utover kvelden også. Og det har jo litt med det at jeg har har frister jeg skal forholde meg til, som går ut denne helgen. Så det gjør at man må jobbe litt ekstra men ekstra med det. Da. Men jeg syns det er interessant, det er nyttig. Og eh, det får meg til å tenke, som skal lede en del av dette arbeidet. det får meg til å tenke Enda mer konkret. Ja, på en måte skale opp litt hva det er vi holder på med. Hvordan skal vi gjøre dette? Hvordan skal vi gå fram? Hvilke metoder skal vi bruke? Og alt dette her? Og så sitter jeg ikke ensom på det, for det fins massevis av forskningsrapporter og studier, hjelpemidler og verktøy som vi kan anvende oss av, og bare hente inn i det som vi står i. Og nå nå har har jeg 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 så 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 lenge, lenge så skal begrense meg. meg for i i i går, så nå måtte jeg ro meg ned litt. Men jeg vil vil bare bare avslutte denne med å, eller kveldstankene med med å be Be en en bønn. bønn de prosjektene som vi jobber med, Misjonskyrka, eller hoppet her og Og det rådet. Vil jeg bare det si at finnes i dag på vår ekumenisk Ove Lindeskjær prediker om Jesus, og det gjør han i morgen også. Det legges ut klokka 09.30 ekumenisk gudstjenest, i forbindelse med vår ekumenske bønnevekka. Lot oss be til sammen. Kjære Jesus, jeg bare takker og priser deg for alt hva du gjør for oss. Og alle de mulighetene du legger framfor oss. Du åpner dører, og så vil du at vi skal gå inn igjennom dem. Og så ser du disse visjonene og tankene som jeg har delt nå. Om, om framtiden her i Bengsfors, og ja, faktisk i hele Sverige. Og, og, og muligheter som ligger framfor oss. At vi kan få lov til å være med og gjøre en forandring i menneskers liv. At å hjelpe mennesker til å gjøre livsforvandlende valg endrer kurs, kanskje, og som endrer innriktning. Og fokuset blir på deg, og på deg alene. Kjære Jesus, jeg bare ber om at du gir meg visdom til å skrive de rette ordene i denne ansøkelsen, og at de som er med på dette, her, og som står rundt meg og sitter inntil ensom, at vi kan få lov til å formulere det på rett måte. Og så ber jeg for hver og en som sitter og ser på disse kvenstankene. Var hos dem, så vet du at vi sitter med olik Ulike ting, ulike bagasje, ulike ting som vi strever med. Og vi bare ber om at du kommer med din frid, med din eh, hjelp og ditt støt. Denne kvelden i Jesu navn. Så ber jeg om at du skal få sove godt i Jesu navn. Og så ble det litt lenge i kveld også. Håper du kan forlate meg for det. Eh, det. Så er det når man prater om ting man brenner for. Gud velsigne deg. I morgen er det søndag, gudstjeneste. Det er, er bønnemøte. Digitalt bønnemøte. Du finner, hittar informasjon om det på vår hjemside. Og jeg kommer med nye kveldstanker. Så til da så får du ha det riktig så bra. hei da